A-lagets kamper gjort mulig av Faktabygg, gledesprederne. Faktabygg leter hele tiden etter nye ansatte. Kontakt oss på faktabygg.no. Come on! Thank you.
Hei, det er jo han som går på vår! Solrøgen. Ja, det er jo en ting. Det ser ikke det. Man kunne ha fulgt av. Ja, det er ikke det. Nicky! Kommer du deg hjem alene, eller skal vi vente?